Ove Vannebo, skolevalget er over. Resultatene foreligger. Dere tappte en knepen seier i forhold til antallet av velgerne. Men dere vant på mandatene. Er du fornøyd? Jeg er veldig fornøyd, for det her viser at det er mulig å få resultater. Vi har gått fram med nesten 3% siden 2007. Vi har gått opp veldig mange plasser. Vi har gjort det veldig godt veldig mange fylker. Og det som er viktigst her er at vi har fått flest mandater. Det betyr at hvis dette hadde blitt resultatet, så ville FRP fått 45 mandater på Stortinget og blitt det klart største partiet. Og det betyr at selv om Arbeiderpartiet har fått noen flere totalt sett når man ser på stemmer, så ville vi likevel fått mest makt, og det er det som betyr noe i politikken. I forhold til forrige gang så lå dere bak med 400 stemmer, nå er det snaue 200. Dere knapper jo innpå hele tiden her. Ja, og Arbeiderpartiet og AUF har fått skikkelig juling mange steder i skoledebattene. Og når vi ser nå at vi har klart å redusere det med 200 stemmer, og det er under 200 som gjenstår, så betyr det jo at i 2011 så har vi tatt igjen det forspranget. Da kommer vi til å vinne også med antall stemmer, men foreløpig så må vi nøye oss med mest makt i Stortinget hvis dette hadde blitt resultatet. Du fikk jo en hyggelig telefon i sted. Ja, vi fikk nettopp en oppringning fra Steve, som var veldig fornøyd. Og det er veldig godt å høre, for nå har vi hatt en skikkelig hard runde, veldig mye skolering. Og det er som Siv også er inne på, at det er ingen andre partier som får så mye kjeft og buing i skoledebatten som oss, fordi vi er jo den som alle vil ta. Men alt i alt, når vi ser på hva vi har klart å oppnå, så var Siv utrolig fornøyd. Hun ga veldig klart uttrykk for at vi ville fått flest mandater på Stortinget og blitt det største partiet der. Så hvis dette blir valgresultatet, så har vi grunn til å smile godt og nyte at vi har blitt landets største parti. Og hva skjer nå? Det som skjer da, det er at Jens Stoltenberg, Kristin Halvorsen og Liv Signe Navarsete må finne seg nye jobber. De skal ut første dagen etter valget over, og da skal vi gripe makta, og så skal vi farge landet blått. Men enda tenkte jeg mer på i kveld, hva skjer nå? Ja, hva som skjer nå, ja. Jo, det som skjer nå, det er at vi skal selvfølgelig feire at vi ville blitt det største partiet på Stortinget. Vi har fått inn champagne, vi har fått inn drikkevarer ellers, nå er det på tide å gjøre byen utrygg. Vi har grunn til å feire, og ellers de siste to ukene så har jo de fleste stått opp klokka 6 på morgenen. Men i morgen så er det ikke noe ringeklokke som står på for min del i hvert fall.